Politisk korrekthet blir som mange andre negative betegnelser, eksempelvis islamofobi, ofte brukt for å båsplassere meningsmotstandere. Og for mange er ordet anvendt for å stigmatisere mennesker som tilhører de intellektuelle eliten i samfunnet. Folk som mange mener lever avsondret fra det daglige pulserende livet, og som i hovedsak har en teoretisk kunnskapsbasis. At en gruppe, og især en minoritetsgruppe, kan være utsatt og sårbar, er en karakteristikk som mange politisk korrekte ynder å bruke. Jeg har ingen problemer med at noen grupper i samfunnet defineres som utsatt og sårbare. Og det gjelder naturligvis også grupper med innvandrerbakgrunn, ikke minst fordi minoriteter, og især minoriteter med kulturelle røtter som til dels er svært forskjellige fra majoritetssamfunns, kan bli utsatt for diskriminering og rasisme. Det er imidlertid nettopp synet på hvem som de de facto er utsatt og sårbare, som ikke minst er årsaken til begrepet politisk korrekthet. Og det er lett å finne eksempler. I spørsmålet om omskjæring av somaliske jenter, som er en meget utbredt tradisjon i en del miljøer, har det vært politisk korrekt å tone ned dette problemet, som i høyeste grad er et livslangt overgrep mot de berørte jentene, fordi somalier som gruppe defineres som utsatt og sårbare. Og lignende eksempler finner en i mange andre innvandrergrupper, ikke minst i grupper som er preget av sterkt autoritære og patriarkalske strukturer. Fordi vi snakker om minoriteter, som altså i utgangspunktet er definert som utsatt og sårbare, så har det vært politisk korrekt å dempe ned kritikk av en atferd og tradisjoner som ville blitt sterkt kritisert hvis disse tradisjonene hadde forekommet i majoritetskulturen. Det politisk korrekte er således kulturrelativistisk. Det er viktigere å beskytte kulturgruppen som gruppe enn å beskytte individene som blir sterkt negativt berørt av kulturgruppens tradisjoner og handlinger. Således har det vært politisk korrekt å unnlate å fremsette offentlig kritikk, også av praksiser som er begrunnet i religiøse forestillinger, eksempelvis kvinneundertrykkende tradisjoner i enkelte religiøse kretser.